I found a love for me. Hi. What? Fuck this. Hi. Hi. Hva er det du gjør nå da? Vi skal spise, og så skal vi filme. Det var... Jeg lover det, jeg sa jeg skulle gjøre sånn. Ok, det blir bloopers. Wow. Jeg skrev denne meldingen her til din rom. Så er det cute. Hva? Jeg har hår i munnen. Jeg holdt på å si at jeg har hår på hodet, men... Jeg har hår på fettet, at jeg har... Har du lyst til å se deg selv, eller? Nope! Jeg prøvde å se som en retard. Man kan se deg selv. Jeg kan ikke se deg, da. Jeg vet ikke om jeg filmer riktig. Du filmer riktig. Du bare filmer skjevt. Der, ja. Jeg kan ikke ta på skjermen heller, fordi at det er sånn touch. Wow! Det var min. Hva skjedde med deg? Skvatt over deg, Ragnar. Det blir så mange til slutten. Slutten eller før introen. Slutten eller før introen. Hvis jeg hadde hatt meg og Lea sammen på den. Ja. Meg, Cass og Lea sammen. Det ble et rapekor. Det er veldig morsomt da. For ofte så raper vi en gang på rad. Jeg trodde det var 13. Hæ? Jeg trodde det var 13 rap. Hæ? Jeg trodde det var 13 rap totalt. Det kan bli veldig morsomt for deg å ha en avslutning. For jeg raper mye. We're just getting stoned. Skal jeg ha mye pisser? Mhm. Det var min. Det tror jeg kanskje også var min. Den. Der har du den. Det var en sprap. Jeg sa det. Sprat? Hva er det du sa? Sprap. Spirap. Åja. Sånn er det sånn når du raper rumpur litt, ikke sant? Du ligner litt på Merete. Jeg vet. Ja? Hvorfor ligner du på Merete på kamera her? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvem Merete er. Det er en jente fra ungdomsskolen. Jeg er ikke en venninne av min damen. Jeg er jo sånn. Jeg vet jo ikke om det blir mer enn det. Morsomt, det ser ut som. Åh, wow! Wow! Cola, melk, makaroni, pølse, veggis... Åh, jeg tenker makaroni! Hva? Makaroni? Åh, ja, makaroni. Er det riktig? Jeg vet ikke, jeg synes ikke feil hele tiden. I et øyeblikk så høres det som sa makroner, så jeg bare, hæ? Å, herregud, kan du sende meg den sjokoladetingen? Det heter Oboi, kjære deg. Heter ketchup? Skal du ha ketchup i Oboi? Ja! Her er den, skal du... Hun kødda! Her er den, skal du filme at du prøver en veggespølse? At hvem prøver en veggespølse? At du prøver en veggespølse. Ja, men ikke det. Hva prøver jeg da? De er gode. Sausage. Du kan gjøre det. Take sausage. Den er veldig klistret. Kork. Fordi det er en pølse. Kuk. Au. Hva synes du? Det var bedre enn vanlig pølse. Ikke sant? Hva er det ikke laget? Jeg tror det er laget av rapsolje og eggeprotein. Det er ikke... Hvis det er etter et pølse.
Det er ikke engang, det er faktisk fri for soya også. Det er ganske overraskende. Det burde jeg prøve. Begge skulle se. Og en fjert. Til deg. Jeg sier det. Kamera. Sånn der. Sånn der. I'm lost my pins. What? Jeg virker ikke som min, så vær så god. Det høres som du sa, I lost my pins. Sånn. Er det der to? Jeg lost it when I was born. I was born with gender. That is really true. I was born with gender. Hva faen? Det eneste jeg vet er at det var min. Det var egentlig sykt. Skal man se? 2 sekunder. Det var veldig stor skje for det lille her. Og det her vinkelen her så ikke plutselig bra ut. Skje! Jeg lurer på om du fikk med min. Hæ? Men han skjer.